Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på IKT PedMOOC, eller som mer formelt dette studiet heter, pedagogisk bruk av IKT, 15 studiepoeng for vårsmestre 2020. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Med meg på laget har jeg en knippe flotte mennesker. De andre faglærerne Halvdan, Susanne og Eva. Vi har også med oss veiledere, nemlig Ole, Anette og Gresiane. Først vil jeg si til dere som var studenter på IKT-MOOC i høst. IKT PedMOOC det ikke det samme som IKT-MOOC. Studiene skiller seg ganske betraktelig fra hverandre, selv om de har prinsippene med video, tekst, oppgaver og så videre. Men i IKT PedMOOC så det basert på at du skal lese mer pensum og levere av og til oppgaver til gitte tider. Jeg sier dette fordi at veldig mange før dere har gått inn i studiet og trodd at alt 100% og fleksibelt. Mye av det det, men ikke alt. Tidligere studentkull har vært veldig fornøyde med dette studiet som du ser ut fra disse statistikkene her. Og vi håper at du skal også oppleve det på samme måte. Det viktig at du ser hele den filmen som du har begynt å se på nå. Det på en måte introduksjonskurset til hele emnet. Og det som sies her veldig viktig å få med seg for å kunne fungere i studiet og ha en god opplevelse. Tidligere studenter sier også at de har et godt læringsutbytte fra å følge dette studiet. Her kan du se hva studentene på sist kull svarte i forhold til hvor relevant de forskjellige modulene var for deres undervisningspraksis og deres lærehverdag. Her ser du et tradisjonelt klasserom som sikkert mange av oss har vært med på i løpet av oppveksten, eller kanskje noen av dere faktisk befinner dere der fremdeles. Vi vil si med dette bildet at dette studiet skiller seg betraktelig ut fra hva et vanlig tradisjonelt studie er. Vårt kurs det starter med et forkurs, og i det forkurset der snakker vi veldig mye om dette med å være nettstudent. Vi snakker om hvordan du har tenkt å studere, for det nemlig sånn at det lurt å sette opp en timeplan for når du har tenkt å studere dette kurset. Og vi har en helt klar anbefaling, selv om alle oppgavene i dette kurset individuelle, så oppfordrer vi deg til å få deg en læringsvenn eller to, og jobbe sammen med dette kurset med å ha noen å kunne diskutere innholdet med. Men vi poengterer at oppgavene må være individuelt utviklet. I forkurset så har vi en slags sånn dating service på å koble sammen mennesker som kan studere til samme tid på døgnet eller samme dag eller har samme døgnvaner i forhold til å studere. Og vi anbefaler å sette opp en kalender i forhold til å sette inn tid for når du har tenkt å studere dette studiet. Og apropos tid, vi får ofte spørsmål om hvor mye tid må jeg sette av for å studere dette studiet. Og det avhenger selvfølgelig veldig av hvilke forhåndskunnskaper du kommer inn i studiet med. Studieplanen den sier at vi har en forventet arbeidsmengde på 20 timer per uke, 400 arbeidstimer totalt i studiet. Men når vi spurte studentene på sist kull, så ser vi at det høyest frekvente var 4-5 timer per uke, og ganske mange svarte også at de jobbet 6-7 timer per uke, det den grønne her. Men legg også merke til at 21% sa at de jobbet mer enn 20 timer. Som sagt, det hva du kan fra før, og hva du legger i studiet som avhenger av dette. Når du ser på bildet til venstre, så kjenner du igjen det tradisjonelle klasserommet, og det har vi jo på ingen måte i dette studiet, der vi aldri befinner oss på samme sted til samme tid. Men vi håper at vi har fått til det vi kaller et godt læringsdesign, der vi skal hjelpe deg i veldig stor grad med å svare på spørsmålene dine underveis. Og vi skal prøve å fortelle litt om hvordan vi gjør det.
Først og fremst så har vi en personlig pedagogisk veiledningstjeneste. Hele 20 timer per uke kan du kontakte oss og spørre om hjelp til det du trenger. Så har du spesifikke personlige spørsmål, så oppfordrer vi deg på det sterkeste til å ta i bruk denne tjenesten. I veiledningstjenesten så møter du Gresiane, Anette og Ole. Gresiane og Anette på kveldstid og Ole på dagtid. Og de er tilgjengelige til følgende tider. Du møter Ole mandag fra 11 til 1, mandag til fredag. Og du møter de andre jentene på mandag til og med torsdag fra klokka 7, altså 19.00, til 21 på kvelden. Mandag til torsdag og søndag. Vi har valgt å ikke ha veiledning på lørdag og fredag kveld, da vi vet at veldig få studerer til disse tidene. Men hvordan gjør du da dette i praksis? Det du gjør er at du går ut til en nettleser, velg Chrome eller Firefox, og så skriver du inn denne adressen her, whereby.com/hiofmook. Trykker så Enter, og da kommer du til et videomøte. Hei, og velkommen til videoveiledning. Hva kan jeg hjelpe deg med? Da møter du Ole eller en av de andre veilederne, som da setter pris på om du bruker webkamera. Og Ole, du har en fordel her. Vi kan dele skjerm hvis jeg har et problem, og så kan jeg vise deg hva jeg har problemet. Det kan vi. Vi kan dele hverandres skjermer, og det er en av de store fordelene med Whereby. Og vi biter ikke. Vi er her for å hjelpe deg, og jo før du finner ut av det, desto bedre. Siste semester hadde vi et eksempel, Ole. Kan du dra den storyen? Ja, det er faktisk en litt morsom historie. Der det var en som hadde hatt et problem i over en uke før hun kontakta oss på videoveiledning. Og når hun kom inn her, så tror jeg vi brukte et halvt minutt, og så var problemet fiksa. Hun hadde vært i kontakt med både IT-veilederen på skolen og forskjellige IT-folk rundt seg selv, men fikk det ikke til. Så moralen er, vær litt tøff, prøv videoveiledning, fordi om det kan virke skummelt å begynne med, jeg tror du får et mye enklere og behagelig studie hvis du benytter noen av de 20 timene som er tilgjengelige for deg i løpet av uka. Men Ole, av og til så kan det hende at det er fullt. Hva skjer da? Da må du stå i kø, så vi har et sånt knock-knock-system. Så når du går inn på den adressen vi har på hjemmesiden vår, så er det en sånn der knock-knock-funksjon du må bruke, og da står du i en kø. Ja, og da blir du stående i kø, og så slipper Ole deg inn så fort det er så ledig, så da bør du ha litt tålmodighet, og så får du forhåpentligvis den hjelpen du trenger. Takk til deg, Ole. Tusen takk. Andre steder du kan få hjelp i dette kurset er i kursets Facebook-gruppe, som du finner på facebook.com/groups/iktpedmuk2020. Eller i kursets LMS, Learning Management System, som heter Canvas. Der har vi en diskusjonsgruppe som du kan stille spørsmål. Først og fremst, Facebook-gruppa, den er til for generelle spørsmål. Der kan du stille spørsmål som du tror har gyldighet for at ganske mange lurer på det samme, men som ikke er knyttet til noe konkret fagstoff. Fordi de konkrete spørsmålene, de ønsker vi inn i de forskjellige diskusjonstrådene i diskusjonsforumet i Canvas. Så har du et spørsmål til modulen sammensatte tekster, ja, da går du inn på tråden de sammensatte tekster, så leser du hva studenter har spurt om tidligere og hvilke svar vi har gitt. Og da fungerer det som en måte frequently asked questions. Les gjennom det. Hvis svar ikke er gitt tidligere, så stiller du ditt spørsmål, og så skal vi komme tilbake til deg og prøve å svare så godt som mulig. Og vi har også en god tradisjon for at medstudenter også kommer raskt inn og svarer på de spørsmålene som er aktuelle innenfor de forskjellige fagområdene eller modulene i kurset. Så er det sånn at vi kan ikke pålegge studenter om å være på Facebook. Det er ikke lov i forhold til nye regler for GDPR, så for du som absolutt ikke vil på Facebook, så kan du stille også spørsmål av generell art
under diskusjonstråden generelle spørsmål nederst i diskusjonsforumet. Noe du sannsynligvis kommer til å merke på godt og vondt i dette kurset, det at fagansvarlig dyslektiker. Og det vil føre til at det kommer til å være en god del feilstavelser i det jeg kommer til å svare dere på i løpet av kurset. Men en kompensasjon jeg bruker i veldig stor grad fra å skrive, det å gi dere videofeedback. Enten det tilbakemelding på oppgaver, eller kanskje da først og fremst tilbakemeldinger på spørsmål dere stiller i diskusjonsforumet. Jeg vil også anbefale deg å laste ned studentappen til Canvas og logge deg på med ditt brukernavn og passord knyttet til Høgskolen i Østfold, og da vil du kunne få tilgang uansett hvor du igjen. Og en ting at når vi retter dine oppgaver, så vil du automatisk få en pling og fortelle at nå denne oppgaven gitt tilbakemelding på, og du vil så også forhåpentligvis se de kommentarene vi har gitt deg. Vi høres kanskje litt sære ut når vi sier at vi besvarer ikke enkeltspørsmål som kommer fra studenter, verken i chat eller meldinger i Canvas, på Facebook, i forhold til meldinger på Facebook, eller e-postadresser sendt til våre private e-postadresser. Det ikke være for å være hovmodige, men det rett og slett for å kunne håndtere et studium med rundt 400 studenter. Vi har den praksisen at når du stiller et spørsmål, så svarer vi da på Facebook eller diskusjonsforumene, og så det forhåpentligvis også mange, mange andre studenter som lurer på det samme, og som leser det samme svaret. Dette for å effektivisere et så stort studium som dette Men vi har en sikkerhetsventil. Hvis det et spørsmål som en slik karakter, at det absolutt ikke egner seg i store grupper, så finnes det en mulighet til å sende en mail til mook@hioff.no, og da vil en av oss i lærerteamet svare på spørsmålet ditt. Men vær så snill, bruk først og fremst diskusjonsforum og Canvas til å stille spørsmålene dine i dette kurset. Practice what you preach, eller walk the talk, en av hovedprinsippene våre i dette studiet. Vi prøver å bruke de vurderingsformene, de undervisningsmetodene, de veiledningsmetodene som vi snakker om i pensum, de prøver vi også å bruke på dere underveis i studiet. Modulen vurdering for læring sentral i dette kurset, og forhåpentligvis når du kommer til modul 6, så oppdager du at vi har brukt en del av de vurderingsformene som vi snakker om i dette kurset på deg i den modulen. Vi fikk tilbakemeldingen på Facebook for en tid tilbake som så ut som dette her. Det var Jon Terje. Nå jeg gått ut i modul 6. Jeg har jobbet 20 år som lærer. Dette studiet som med mange års erfaring har gitt meg mange gode refleksjoner. Jeg ikke angret seg kun på at jeg meldte meg på. Tipp topp, tommel opp. Og det jo en god tilbakemelding å få. Litt etterpå så kom Martine med denne tilbakemeldingen. Må bare slenge meg på her. Har lite erfaring som lærer utover et par år underveis i studiet, men etter å ha studert de siste 5 årene for å bli lærer dette det første stedet hvor jeg blir utfordret på å faktisk bruke og reflektere over gode pedagogiske prinsipper, og hvor jeg opplever at det brukes på meg gjennom innlæring av pensum. Det forfriskende å få gode modeller på hvordan det kan gjøres i klasserommene. Takk. Og takk til deg også, Martine. Det var en tilbakemelding som varmet vårt hjerte, og det det vi prøver å oppnå med dette kurset. Det du hørte nå var for øvrig en talesyntese som du vil lære mer om i løpet av studiet. Og opphavsrett jo også en sentral sak i dette kurset, så vi måtte spørre Jon Terje om vi fikk lov til å bruke det han hadde skrevet, og det sa han, jepp, det greit. Og så spurte vi Martine om det var greit at vi brukte det hun hadde skrevet, og jaggu så sa ikke hun også ja, men med litt flere ord i og med at hun jente. Alt pensum du trenger i dette kurset, det finner du inne i selve Canvas-kurset. Det ingen bøker eller litteratur du må kjøpe for å studere kurset. Du vil finne alt inne i de ulike modulene. Pensum i kurset bygget opp av tekst vi har skrevet, artikler andre har skrevet, videoer vi og andre har laget, oppgaver og quizzer.
Det standard innholdet i dette kurset, som i veldig mange andre MOOC-kurs. Slik kan det for eksempel se ut. Du får en del tekst, du får noen videoer, du får kanskje PowerPoint-presentasjoner, og så får du noen tester fortløpende underveis i kurset for å se om du har lært det du skal lære. Vi har også noe vi kaller for alternativt pensum. Og det vil si at vi har tatt det pensumet som du til daglig finner i Canvas, og så har vi remediert det. Det er et ord du kommer til å lære mer om i modul 3, sammensatte tekster. Og vi har da for eksempel tatt pensumet og gjort det om til lydfiler som du finner i lydbøker som du kan laste ned for hver modul. Du finner også de tilsvarende lydfilene som podcast, der du kan laste ned lydfiler eller abonnere på podcaster der du kan høre på pensum der det måtte passe deg. Vi har også prøvd å lage en e-bok der du får innholdet som en e-bok som du kan lese på din iPad. Og du får også muligheten til å gjøre om å lese fra en PDF hvis du ikke koser deg med å lese pensum på skjerm. Noe av drawbacket med å lese pensum som PDF er at da får du ikke med videoene som er sentrale i dette studiet, og du får ikke tatt de digitale testene. Så til sentrale tidsfrister og innleveringer som skal være i dette kurset. Det kanskje mest naturlige stedet for å titte på det er i semesterplan. Den finner du nederst på siden i Canvas på hovedsiden, eller du går ut på den adressen som du ser her, som du kan gå rett til selve semesterplanen vår. Og her har vi typ gul farge som viser multiple choice tester. Du får oransje farge som viser oppgaver du skal levere i forhold til eksamensmappe 1. Og så har du rød som i stor grad er knyttet til eksamen, men også de tinga som er faste innleveringsdatoer. Og det er da først og fremst peer review oppgavene. Mange av disse datoene som er oransje og gule, de er anbefalte datoer, men vi anbefaler på det varmeste at du følger vår studieprogresjon som vi har satt opp i kurset. Men gule og oransje er frivillige, rød datoer og klokkeslett er obligatoriske og absolutte, og de må du følge. Her skal jeg prøve å gå gjennom de tre nivåene jeg kaller vi har for vurdering i dette kurset. Nivå 1, der har vi en multiple choice test til hver enkelt modul. Vi har spurt studentene underveis i kurset hva de syns om disse multiple choice testene. For det er nemlig to typer. Den første, den er underveis i hver modul, og den kaller vi for formativ vurdering. Her er det sånn at vi har laget disse testene for at du skal få et pekepinn om hvordan du ligger an i studiet. Har du lært det du skal lære til nå er egentlig greia. Og praksisen der er at du får vite hvis du har svart riktig, du får vite hvis du har svart feil, men hvis du har svart feil får du ikke vite hva som er riktig, men du pleier å få vite hvorfor det svaret du har valgt er feil. Så til slutt i hver modul så har vi en summativ test. Da får du de samme spørsmålene som du har hatt i løpet av kurset. Disse spørsmålene, de trekker vi ut 20 spørsmål av i sluttesten. Du må svare i løpet av maksimalt 20 minutter. Du kan få lov til å prøve mange ganger du vil, men du må ha 80% riktig. Og den forsøket som gir høyest score, det er den som blir stående tilbake i karakterboka, eller gradebooken som det heter i Canvas. Så har vi nivå nummer 2 av vurdering i dette kurset. Her har vi for eksempel i modul 2, så har vi egen vurdering, og der er det en enkelt oppgave som også skal leveres. I modul 3 skal vi komme tilbake til at du kan få lov til å levere et utkast på eksamensoppgaven, frivillig, som du kan få en tilbakemelding på. I modul 4 så møter du medstudentvurdering eller peer review for første gang. Da skal du i uke 11 gjøre en oppgave, og i uke 12 så skal du gi tilbakemelding på to medstudenters oppgave. Det er også obligatorisk del av oppgaven.
I modul 5, der har du en oppgave knyttet til OneNote-klassenotatblokk, du har en forhold til skrivehastighet, og du har en oppgave knyttet til digitale tester. Og i modul 6, der møter du peer review, eller medstudentvurdering, en gang til i forhold til at du skal levere inn en oppgave og gi to medstudenter tilbakemelding på sine oppgaver. Når vi har spurt studentene, så sier de at det er spennende å prøve ut egen vurdering, men det er veldig viktig å da se på vurderingskriteriene i oppgaven. Vi har også latt studentene prøve ut peer review i modul 4 og 6, og studentene er også ganske fornøyde med det. De trekker spesielt fram at det er greit å se hvordan andre studenter har løst oppgaver helt annerledes enn hvordan du tenkte når du løste oppgaven. Siste nivå er den formelle delen i forhold til gradering av karakterer. Vi har to eksamener. Den ene, den er i uke 9, og den andre, den er i uke 21. Begge to får du gradert karakter på, og disse to karakterene slås sammen. Og hvis vi er i tvil, så lar vi tvilen komme studenten til gode. Det vil si at hvis du fikk B på sammensatte tekster og C på Flipped Classroom-eksamen, ja, da vil endre karakter være B. Disse eksamenene skiller seg nok ut i forhold til hva du er vane med, for i både Flipped Classroom og sammensatte tekster, så skal du lage et produkt. Se for øvrig at eksamensoppgavene ligger ute allerede og er tilgjengelige for dere. Men så, etterpå, så skal du lage en refleksjonsvideo på maksimalt 10 minutter, der du svarer på vurderingskriteriene i oppgavene. Og når vi har spurt studenter på tidligere kull, så sier omtrent 80% at de i neste eksamen igjen gjerne skulle hatt den samme. Og som du ser av grafen til høyre her, så er studentene ganske fornøyd med denne eksamensformen, men det er ikke noe tvil om at det er kjempeskummelt når du skal gå løs på å løse denne eksamensformen for første gang. Vi pleier egentlig å si at det er en muntlig eksamen som du får forberede deg så mye du vil, uten tidspress og uten eksamensnerver. Så til viktige frister i dette emnet. Emnet inneholder tre eksamensmapper, eksamensmappe 1, 2 og 3. Eksamensmappe 1 er alle de oppgavene du gjør i studiet som vurderes til bestått, ikke bestått. Den eksamensmappen skal leveres i uke 21, fredag 22. mai kl. 14.00. Da skal også eksamensmappe 3, som er Flipped Classroom og videobasert undervisning, skal også leveres uke 21, fredag 22. mai kl. 14.00. Men merk at eksamensmappe 2, sammensatte tekster, den skal allerede leveres i uke 9, fredag 28. februar kl. 14.00. Et tips fra meg i forhold til å holde oversikt over hva som skal leveres når, er å gå nederst på forsiden i Canvas. Der finner du et emnesammendrag. Og i tillegg til semesterplanen, så vil du også se hvilke datoer du skal gjøre hva. Og jeg anbefaler deg allerede nå å lage en kjøreplan og en plan for hvordan du skal få levert de forskjellige oppgavene i tide. Som sagt, så er allerede første eksamen i uke 9, og jeg anbefaler deg å begynne å jobbe med den eksamensoppgaven så raskt som mulig, for vår erfaring er at dette er en modningsoppgave. Vi kan gi deg en tilbakemelding på utkastet, altså skissa til eksamen, om du ønsker. Men om du vil ha det, så må du levere den skissa til oss senest 2. februar, altså i uke 5. Nytt av året er at vi også skal prøve ut videoveiledning på denne eksamensoppgaven. Det har vi aldri gjort før. Vi er ikke sikre på om dere vil ha det. Vi er ikke sikre på hvordan det fungerer, men vi skal nå prøve det ut. Og da er det sånn, hvis du går inn på forsiden i forhold til sammensatte tekster, så har vi klippet ut dette her, og der kan du gå inn og booke tid for veiledning, som du ser deg haket med rødt rundt i forhold til teksten her nå. Da kan du booke en tid, og da er det dette verktøyet Appear In, som vi bruker til å veilede dere på eksamen. Dere må først ha fylt ut
dette skjema for hvordan du vil løse oppgaven, og så diskuterer vi din oppgaveløsning. Cirka 5 minutter på hver student, så får man cirka 5 minutter tilbakemelding, og så er det 4 studenter i hver slik veiledningsøkt. Og som sagt, denne veiledningen er helt frivillig. Det er opp til deg om du ønsker å gjøre det, men husk, du må ha oppsøkt veiledning da før uke 5. Til stede i denne veiledningen og del andre steder, så kommer vår nye doktorgradsstipendiat Amar til å være til stede. Jeg er veldig stolt at vi har fått vår egen doktorgradsstipendiat. Og Amar, han skal forske på hvordan studiet fungerer for dere, både fra lærerperspektivet, men også fra studentperspektivet. Vi håper dere sier ja til at vi kan få bruke en del av de dataene dere legger fra dere når dere studerer dette kurset. Når dere kommer til sammensatte tekster, så blir dere bedt om å fylle ut et erklæringsskjema i forhold til at dette er greit. Vi ber dere pent om å si ja til dette. Så til slutt, hvordan få tilgang til dette kurset? Du går inn på heofinstructure.com, logger på med din høyskolen i Østfold brukernavn og passord. Du skal ha fått en SMS første gangen du blir registrert som student her. Hvis du er student tidligere, så bruker du det samme brukernavnet og passordet. Hvis du ikke husker det, kontakter du veiledning, og så skal vi prøve å hjelpe deg etter beste evne. Du kan også gå inn på internettadressen heofinstruction.com/courses/kurset3275. Det er nemlig det kurset vi skal bruke i vårsemesteret. Og det aller siste jeg vil si til deg i dette studiet, i forhold til dette bildet av dette gamle klasserommet, så er jo dette ganske annerledes å være nettstudent. Vi har lagd noen supertips som du finner i forkurset, som vi kaller videobasert studieteknikk, noe å tenke på når du studerer på nett. Du finner det enten i forkurset eller på denne URL-en som står under bildet her. Og da gjenstår det bare for meg å ønske deg super lykke til i dette studiet. Bruk oss i veiledning for det det er verdt, og prøv å sette av tid slik at du faktisk får tid til å være student vårsemesteret 2020. Velkommen!